Ja, der ist immer mies gelaufen. Das sieht aus wie... Das musst du gesehen haben. Du! Was glaubst du? Warum? Thank you.
må være her I nærheten. Det livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Du kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det Jeg og du med nødt og stoppe det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet til deg? Nei, Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. Bra. Sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua.
Was hast du gefunden? Ich. Einer ihrer Ver- Lastbilen. Nå med sjansen. Fort! Før de kommer seg fra bro. Vi følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg får ikke styr! Och kommandon! Full väg! Det är ingen kommando. Det är dotter mig. Meine Tochter! Lastbilarna. Inte en droppe. Förstår du? Thank you.
Niemals sterben!
mamma. Jeg gjorde dette for deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Hør du det? Du må øve det. Nei, mamma. La meg bli med. Som du kan se, de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri må tyske. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det.